Du har vært på seminar i dag også, ikke det da? Jo. Ja. Lærte du noe nytt? Ja. Vi lærte jo hvordan liksom prosessen har skjedd her I Sverige, og hvor utrolig proft man jobber med å få til gode systemer og strukturer for hvordan man skal ha sporten. Og jeg tror det veldig viktig for å vise det at her det ikke at vi skal åpne for en ny brutal kampsport. Det ikke det handler om. Det handler om at de vil gjøre dette på en profesjonell måte. En annen ting jeg håper også SV beit seg merke I, var det at vi vet jo fra norske debatten I forhold til proffboksing og legalisering av det, det at det går veldig mye på følelser og veldig på mye på typisk kunnskapsløshet og fordommer mot en sport. Og det viser de her med det at de prater om det at grunnen til at de har med bur for, for sikkerheten til utøverne. Men likevel så har du flere eksempler på politikere som har forbydd bur og har bare ring som faktisk går utover utøverne. Og det viser det at flere... Ja, at det går mye på kunnskapsløshet og fordommer, hva man gjør med sporten. Nettopp det vi I FRP mener skjer I Norge når det kommer til proffboksing. At det kunnskapsløshet og fordommer og subjektivering av sporten som gjør at man mot det, og ikke annet. Og det håper jeg en beit merke I å ta med seg hjem.